Alt ut på hver dag, liksom. Ja. Jeg fikk ikke kake heller, da. Jeg filmer deg, din dust! Action, da. Action. Men nå er jeg gjerne bare skukket. Jo, jeg er så irritert, jeg vet, for jeg får ikke lov til å gå dit og få kake. Nei, altså, det jeg mener. Altså, folk som ikke har gjort noen ting, får kake. Mens jeg, som har kjøpt inn alt dette tullet til dette jævla selskapet, får ikke... Oi. Du, du har et lag dynamitt. Nei da, får ikke kake. Og så får jeg tenke at jeg vil være der. Jeg måtte bare levere et kort, og så sa han, nei, du får faen meg ikke komme inn her! Så gjør de. Og så etterpå så stikker de ut døra og bare, takk skal du ha! Og så bare kanskje lenger de av døra på meg. Er det rettferdig, synes du? Du er urettferdig, Hogne. Nei. Det er helt riktig ikke rettferdig. Vet du hva jeg skal gjøre nå? Jeg skal ringe til politiet. Jeg skal anmelde dem! Anmelde! Her!